Gode president, jeg hører statsråden er glad for Riksrevisjonens rapport, og jeg regner da med at det ikke blir tomme ord i forhold til å følge opp videre. Det er ingen overraskelse for oss som jobber med kulturfeltet politisk på nasjonalt nivå, at utfordringene er store når det kommer til digitalisering. Det får vi påminnelser om hver eneste dag, og jeg hadde i hvert fall ikke hatt behov for en revisjon fra Riksrevisjonen for å være klar over det. Så jeg tillater meg, president, å spørre kulturministeren, for det er interessant for Stortinget å vite på hvilket område av kulturfeltet ser statsråden at skoen trykker mest PT per i dag. Linda Hofstad Helleland, vær så god. President, jeg er veldig enig i det representanten Liadal trekker frem, nemlig at det er komplisert, og det er store utfordringer, nettopp fordi at det er så massivt materiale vi snakker om. Og det er derfor at jeg vil gå grundig gjennom rapporten og se på hvilke tiltak vi kan iverksette. Og så er det sånn at fra politisk hold så skal vi også være forsiktig med å lage alt for mange føringer på hva det er som skal først og fremst prioriteres. Det har vi heldigvis veldig god fagekspertise på i Norge, i Arkivverket, hva det er som man ønsker å prioritere først og fremst.